Jubel på Stord ble fulgt opp av FK Haugesund i bortoppgjøret mot Sogndal, i hvert fall i stund. Chris Posniak gav nemlig FK Haugesund ledelsen 1-0 etter 11 minutter. Men etter hvert overtok hjemmelaget og skapte flere gode muligheter. Bare en god Per Morten Kristiansen hindret utligning før pause. Etter kvilen fortsatte hjemmelaget presse, og etter 55 minutter fikk laget uttelling. Rune Bolseth utlignet til 1-1. 9 minutter senere gav Kim Rune Hellesund Sogndal fortjent ledelsen 2-1. Mot slutten flyttet FKH flere spillere frem, og Paulo Dos Santos ville ha straffe 3 minutter før slutt, uten at dommeren reagerte. Det betydde at alle poengene ble igjen i fryktbygda.